angående Salvesens hjerte. Kommunikasjon har til alle tider vært utfordrende. Også i vår tid, når meldingen skal sendes gjennom helsenettet, er det mye som må gjøres riktig. Det vet jeg, for jeg er en sånn melding. En veldig viktig melding, faktisk. Ups. Siden jeg ofte inneholder hemmelige opplysninger, må jeg krypteres. Det gjør ikke vondt, men føles litt rart. For å komme inn i helsenettet, må sertifikatet mitt være riktig. Okay. Heldigvis er skyen sikker, så ingen hacker av kommer seg inn. Okay. Selv om jeg allerede har reist langt, er jeg enda ikke helt framme. Herfra sender jeg beskjed til den som sendte meg. Så vet hun hvor jeg er. Det er tryggest sånn. Endelig framme! Jeg gir beskjed til avsender om at jeg har kommet fram. Men her må noen melding ha vent veldig lenge. Heldigvis er det noen som følger med. Vi har et problem. Det er en hel haug med meldinger til en i en som ikke er lesen. Hallo? Systemansvarlig her. Du har noen meldinger du må ta en titt på. Les meg! Det er utrolig viktig at den som sendte meg har brukt rett adresse. Viktig melding angående Salvesens hjerte. Det banker hardt. For deg. Hilsen doktor Salvesen. Doktor Salvesen? Travel around the world to get high on life. Have you been where I have been? Til doktor Salvesen. Fra sykepleiertjenesten. Vedrørende dine forespørsel. Salvesen, du kan ikke bruke helsenettet til private meldinger. Ups, sorry. Men du, hva svarte han egentlig? Nei, det er privat.